Hei, mitt navn Gunnar Staalesen. Den 2. april i år så skulle jeg holdt et kosseri, som jeg foretrekker å kalle det, her på Bergen offentlige bibliotek, om brannene som formet Bergen. Men på grunn av da den spesielle situasjonen vi er i, så blir dette nå filmet og sendt ut på en annen måte. Og jeg må jo innrømme det at jeg savner da å ha en fullsatt sal her med tilhørere og folk som jeg kan møte ansiktene til når jeg snakker til dem. Men jeg får prøve å greie meg med kamera og fotograf og et par til i denne situasjonen her. Grunnen til at jeg ble invitert til å snakke om brannene som formet Bergen, er jo for det første at jeg personlig har skrevet om noen av de store brannene tidligere. Sammen med Jo Gjerstad var jeg med på å skrive en bok om den store siste Bergensbrannen i 1916. Den kom ut for 4 år siden, ble den nå da, i 2016. Og brannene er jo veldig viktige hvis vi skal fortelle om hvordan Bergen har utviklet seg gjennom tidene. Den andre grunnen til at jeg er invitert her er jo at Bergen i år markerer at det er 950 år siden Bergen på en måte ble til. Nå er nok det tallet litt diskutabelt. Det står hos Snorre at Olav Kyrre satte kjøpstad i Bjørgvin i sin regjeringstid. På et senere tidspunkt så var det noen som bestemte seg for at det skulle da være i 1170, sånn at man hadde et rundt tall å feire jubileer for. Men det er jo både arkeologer og andre som vel mener at i hvert fall begynnelsen til Bergen ligger noen år før 1070. Blant annet så lå det jo en kongsgård oppe på Årstadvollen, Alrekstad, som i hvert fall lå der på 800-tallet, 900-tallet, sannsynligvis før også. Harald Hårfagre, Håkon den Gode er konger før Olav Kyrre, som knyttes til den kongsgården. Og kongsgården måtte jo ha en havn. Alrekstadvågen, som i dag kalles Store Lungegårdsvann, den frøs jo ofte til is om vinteren, sånn at for å ha en trygg havn gjennom hele året, så la nok skipene til kongene til på det vi i dag kaller Vågen, som den gangen gikk atskillig lenger inn, omtrent der som Tang skole ligger, eller lå, får vi si, det er bare bygningen igjen av skolen. Der var den innerste delen av Vågen, og det var lite Hallnes der Korskirken ligger, og akkurat hvor kongens skip la til når han kom til Alrekstad, det vet vi jo ikke, men vi kan være ganske sikre på at det var et sted på Vågen. Og det betyr at langs Vågen så var det også naust, det var sjøhus. Jeg vil anta at det var noen handelsboder der i god tid før Olav Kyrre satte kjøpstad her. Men de lå nok da på det som er bryggesiden av Vågen i dag. Og det Olav Kyrre skal tross alt ha æren for, er at han gjorde dette strandstedet til en kjøpstad, en by, ved å begynne å reise en katedral, en domkirke i byen. Det er da det som etter hvert blir Kristkirken, som lå ute på det vi i dag kaller Bergenhus, men som da ble revet på 1500-tallet, 1531 for å være helt nøyaktig, av de danske herskerne i landet på det tidspunktet der. Så Bergen oppstår jo da på det vi i dag kaller bryggesiden. I middelalderen så lå byen omtrent mellom Mariakirken og Domkirken. Den meste av bebyggelsen var i det området, og det gikk en gate fra den ene kirken til den andre, som ble kalt Strete, for det var bare en gate i Bergen på det tidspunktet. Men det er jo det som den dag i dag er Øvregaten. Så vi må se for oss en veldig liten by når vi egentlig begynner vår historie om de brannene som har formet Bergen. Det er jo slik at veldig mye av det vi vet om Bergen i middelalderen, det har vi fra Magnus Lagabøtes bylov, som da ble fullført i hvert fall i 1276.
Og allerede i den byloven så er det klare regler for hvordan man skal oppføre seg for å verne byen mot brann. Jeg kan sitere litt grann fra denne loven. Der skal være kar i de gårdene som der ikke er brønn til, og vann i det. Stige skal det være til hvert hus med ildsted og to brannhaker i hver fjæring. For hver av disse som mangler skal det bøtes en mark sølv til kongen, i tillegg til at de må skaffes til veie. Og også hvis det oppstår brann, så er det klare regler som man skal følge. Om en mann står i veien for det vann man trenger til å slukke ilden med, skal han bøte en mark sølv, og man kan usaket ta det hvem som enn forbyr det. Likeså seil og annet som er nødvendig, og erstatte det etter skjønnsomme menns dom, og likeså for vann som det gjelder folks drikkevann. Og det er også Magnus Lagabøte som gjennom sin bylov anlegger, i hvert fall planlegger, de første allmenningene i Bergen. Og allmenningene kommer vi jo til etter hvert som vi beveger oss ut gjennom historien, men opphavet er, slik som det står i Magnus Lagabøtes bylov, branngater. Det er derfor vi har disse allmenningene i Bergen. Og brannvernforskrifter, det hadde Bergen i mange hundrede år, stort sett organisert med frivillig mannskap, borgere, til en viss grad borgervepningen, og det er først i 1863 at Bergen får et kommunalt, profesjonelt brannvesen i byen. Så i de 600 årene fra 1276 og til omtrent da, 1863, så var det frivillig mannskap som vernet byen mot brann. Det er jo slik at skal man diskutere hvor mange store branner det har vært i Bergen. Man kan si at sånn, rundt regnet så er det i den tidlige fasen 3-4 store branner i hvert århundre. Og de som har talt, de har kommet til da 34, 35, kanskje 36 store bybranner i Bergen. Alt dette som hvordan man regner omfanget. Men hvordan skal man definere en bybrann? En bybrann er jo da den alvorligste bybrannen i hvert fall. Den som legger hele byen øde, som brenner ned nesten alt det som er i byen. Det skjer noen ganger, men ikke så ofte. Veldig mange av de storbrannene vi snakker om, eller det vi kaller bybranner, det er bydelsbranner. Det brant veldig ofte enten på bryggesiden eller på strandsiden. Det er det som er de to hovedområdene som er brannrammet i Bergen i historisk tid. Og hvis vi da sier at det er en brann der mesteparten av byen blir ødelagt, så kommer vi nok etter hvert ned i at vi snakker om 9 eller 10 store bybranner gjennom tidene. Og da må vi jo nødvendigvis kanskje begynne med den aller første. Den er ikke helt tidsfestet når det gjelder dato eller måned, knapt nok år. Men man sier at det var den første store bybrannen i Bergen. Den fant sted da vinteren 1170-71, altså ca. 100 år etter at Olav Kyrre satte kjøpstad i Bergen. Og et av tegnene på at Olav Kyrres verk på en måte var fullført, var at på det tidspunktet så står jo da Kristkirken, domkirken, ute på Holmen, der slottet lå. Den er ferdig reist, og guttekongen Magnus Erlingsson, han ble kronet i den kirken i 1163, 7 år gammel. Og denne kirken får en rolle i denne brannen. Brannen oppstår da et sted på bryggesiden, og man vet ikke helt hvor mye som brant. Dette var borgerkrigstid i Norge. Det er den perioden når baglerne står mot birkebeinerne, kong Sverre mot Magnus Erlingsson og senere andre motstandere. Og når brannen da
brenner på bryggen, nærmer seg slottet og det kongelige området, så fortelles det da at kanikene, prestene i Kristkirken, de bar da det skrinet der levningene etter Sankta Sunniva lå, det var plassert ved alteret i Kristkirken, det bærer de mot flammene som da øyeblikkelig dør ut. Så smiler jo da selvfølgelig historikerne litt over det, for de sier jo at flammene døde jo ut der, for det var jo der bebyggelsen også sluttet. Men dette er stort sett det vi vet om den første store brannen i Bergen. Så kommer vi til 1198. Det er den sommeren som da i Kong Sverres saga kalles Bergenssommeren. Da ligger birkebeinerne og baglerne hele sommeren i Bergen. Det er som sagt borgerkrig. Baglerne, som altså var da kirkepartiet, Bagal var navnet på en bispestav, de holdt til på det som var den kirkelige delen av byen, på Nordnes, og rundt Munkeliv kloster og Erkebispegården, som i hvert fall var ikke anlagt på det tidspunktet, men var en del av det kongelige, av det religiøse området. Og birkebeinerne, de holdt da til på slottet og Sverresborg og det området. Og det er stadige feider mellom disse gruppene. En ganske grotesk historie som fortelles er da en birkebeiner som hadde rotet seg inn på baglernes område og så blir forfulgt av en gruppe baglere ut mot Sverresborg. Han kommer akkurat til porten på Sverresborg der baglerne når han igjen. Og vaktene inne, de tar tak i armene hans, og baglerne tar tak i beina hans, og skal vi tro han som skrev Sverres saga, så river de denne birkebeineren i to. Slutten på den store Bergenssommeren i 1198, det er at baglerne har på en måte tapt den kampen, og for å ta farvel med Bergen, så seiler de inn på Vågen, ledet av biskop Niklas, og så tenner de fyr på bryggen på tre steder, ute ved Mariakirken, inne ved St. Olavs kirke i Vågsbotten, som da var det som i dag er domkirken, og hos Finn Forstanders gård, så lå omtrent på midten. Og så ligger skipene der ute og skyter med pil og bue på borgerne som prøver å slukke brannen, og så seiler de av gårde og opp til Nidaros. Og det var takk for sommeren 1198 fra baglerne til Bergen og birkebeinerne. Så tar jo borgerkrigstiden slutt. Det er Håkon Håkonsen som avslutter den perioden. Og den neste store brannen vi får høre om, den foregår 11. juni 1248 i Håkon Håkonsens egen regjeringstid. Og da brant også størstedelen av byen ned etter en lang tørkeperiode. Så det var veldig tørt både i byen og i omegnen i den junidagen. Det begynte å brenne i en gård som het Straumen, som lå omtrent midt på bryggen. Og Mariakirken og minst ni andre kirker brant opp og ble ødelagt. Gnistregnet antok også brann antente brann på Sverresborg, og en stor del av mannskapet der oppe omkom fordi de brant inne i den brannen. Det var da en middelalderskribent som het Matteus av Paris. Han var i Bergen på det tidspunktet og var øyenvitne, og han forteller da hvordan ilden ble slengt opp mot borgen på hele 5 pileskudds avstand, rett som en ildsprutende drage. Og han forteller også om hvordan kong Håkon selv var med på slukningsarbeidet. Han fikk kommandert våte seil til å bli lagt på fasadene på husene på bryggen. Han kommanderte hus som skulle rives ned for å prøve å hindre spredningen av brannen. Og til slutt får de også at han fikk fylt store kar med vann som ble brukt til slukningen. Og de klarer jo da å slukke brannen til slutt, men da er det aller meste brent ned. Det er bare de kongelige og geistlige bygningene på Holmen og noen hus helt innerst i Vågsbunnen som blir stående.
Dagen etter så er det for øvrig et voldsomt tordenvær som går over byen, som også tar fyr i flere hus, blant annet et der kongens 10 år gamle sønn, Magnus Lagabøte, holder til. Og man kan jo godt tenke seg at denne opplevelsen denne 10-åringen hadde da på denne store brannen, var noe av det som fikk ham til å lage disse ganske strenge forskriftene i byloven som han får laget noen år senere. Det er slik at hvis vi da på den tiden jeg har til rådighet skal fortelle om de brannene som formet Bergen, så må vi gjøre et utvalg. Det skal være, skal ta noen små glimt av noen av de andre brannene opp gjennom tiden også, men det er jo noen som peker seg ut som de som vi ennå kan se, kan si, spor i Bergens bebyggelse av den dag i dag. Noen historiske begivenheter som mange viser til er de sjørøverangrepene som var på Bergen på 1400-tallet, 1428 og 1429. Det var noe som da ble kalt Vitaliebrødrene, som kom ned fra Østersjøen, og som egentlig var engasjert av de fyrstene, de tyske nordfyrstene som var i krig med Danmark, og dermed også Danmark-Norge, i den perioden. De plyndret Bergen flere ganger, og i hvert fall den siste gangen, i 1429, så tente de fyr på en del av bryggen der engelskmennene i byen holdt til. Men ingen av de brannene var blant de som satte spor i ettertiden i Bergen. Vi skal til 1476, tenker jeg. Da er det en litt drikkfeldig kjøpmann ute på bryggen som heter Hans Kalvesvinkel, som da er uforsiktig med ild og setter fyr på gården sin. Og den gården brer seg da innover hele bryggen, som på det tidspunktet er fullastet med tørrfisk, som også da er lett antennelig. Det blir store materielle skader og store økonomiske tap for kjøpmennene, og dermed også for Bergen. Men det er etter denne brannen at vi får da de første brannforebyggende tiltak i byen, litt etter de reglene Magnus Lagabøte hadde innført, men litt mer spesifiserte. Blant annet ble det satt en grense for høyden på husene man kan bygge, og det blir også flere av branntomtene blir stående ubebygd etter brannen for å anlegge da allmenninger etter Magnus Lagabøtes oppskrift, får vi si. Fra da av, altså fra 1476 og helt frem til 1702, så er bryggen forskånet for de store bybrannene. Og det er sannsynligvis på grunn av at tyskerne, hanseatene, hadde veldig strenge regelverk for hvor man kunne ha ild på bryggeområdet. Det var jo da bare i kjøttstuene, der man hadde ovn og skorstein. I alle de andre husene var det strengt forbudt om å fyre opp ild på bryggen i hele den perioden. Men når vi er kommet frem på 1400-tallet, 1500-tallet, så har jo byen vokst. Den har vokst rundt Vågsbunnen og begynner å vokse ut på strandsiden ned mot sjøen der. Og det er strandsiden da som opplever da de neste store og viktige brannene i byen. Jeg tror vi skal stoppe opp litt ved 15 brannen som foregår 19. desember 1561. For der har vi et veldig tydelig merke etter den brannen i byen en dag i dag, nemlig en av de eldste verdslige bygningene vi har, muren. Ved begynnelsen av gågaten, som vi bergensere altså bare kaller muren, men som vi burde kanskje kalt den rosenkranske murbygning. For det var en stor brann i desember 1561, da hele området
fra muren og inn til der rådstuen ligger, brant ned. Og det området som i dag er muranmenning, det var det tett bebygd av trebygninger. Og Erik Rosenkrantz, som da var slottsherre ute på, ute på Bergenhus, han eide da gjennom sitt giftermål en stor eiendom inn på det området. Og magistratene, de som styrer i byen, de bestemmer seg da etter den brannen for at de vil anlegge en allmenning her også. Og da går de til Erik Rosenkrantz og spør om de kan få lov til å gjøre det, slik at de også bruker hans eiendom i det området. Til erstatning for det så skal han få lov til å bygge en ny enebolig midt ute på allmenningen. Og det ble de enige om, og muralmenningen den ligger der den dag i dag. Og midt ute på muralmenningen så står da Erik Rosenkrantz murbygning, som ble reist da i 1562 da, sannsynligvis. Og den er da et resultat av at man etter denne brannen foretok da en ganske omfattende byregulering, som med utvidelse av andre gater, store gater, og av gatebredden, og også da anleggelse av flere allmenninger. Den 14. februar i 1582 så oppstod det en brann like ved rådstuen. Det er også de litt mer spektakulære når det gjelder opphavet. Det er rett og slett en ung prest som har vært i barselfest, barsellag, og han kommer da beruset hjem. Han blir uvenner av en eller annen grunn med sin tjenestepike, så han kaster da en lysestake med et brennende lys i etter henne. Og denne prestegjerningen den førte da til at over 2500 hus, gårder og boder, store og små, med tran, tjære, smør, mel og andre varer, strøk med. Og det brant hele veien fra Vetterlidsallmenningen til Murallmenningen. Nok en brann som førte til at det ble anlagt flere nye allmenninger i byen. Ja, vi må bla oss gjennom historien. Den 6. april 1623 på Palmesøndag så bryter det ut en brann under høymessen. Da brenner hele strandsiden fra Nykirken til Steinbroen. Og Steinbroen, det er da det som i dag heter Domkirkegaten. Og husene fra Vågsbunn og helt opp til Øvregaten brenner også ned. Det var dårlig vær, kraftig vind og sterk storm, og alle kirkene fra Nykirken til Domkirken ble ødelagt. Latinskolen, Bispegården, tårnet i Jonskloster, som lå på Tårnplass, og en rekke andre bygninger ble brant. Dette var bare to år etter at Nykirken sto ferdig. Den var jo da bygget på den gamle erkebispegård-tomten ute på Nordnes. Og kirkene spilte en veldig viktig rolle når det gjaldt det brannforebyggende arbeidet, fordi kirketårnene ble brukt til utsiktssteder der det var brannvakt om natten, som skulle passe på at det ikke oppsto brann. Det var også kan vi si, etterlatte tårn, Jonskloster som er nevnt her, som har gitt navnet til Tårnplass. Der sto bare tårn etter det revne klosteret igjen. Der var det vakt. Øverst i Nikolaikirke-allmenningen, i ruinen etter Nikolaikirken, der var det brannvakt. Og det var også bygget et lite murtårn på toppen av kloster, omtrent der Korps de Garde kommer senere, der det også var holdt brannvakt fra. Så man var selvfølgelig klar over den faren og de ødeleggelsene som brannene førte til i Bergen. Men fordi byen, som de fleste andre norske byer, i all hovedsak var bygget av tre, så var det lettest tilgjengelig og det billigste materialet å bygge med, så oppstod det da store skader under de forskjellige brannene. Ja, skal bla litt grann i papirene mine her. Etter
disse brannene på 1500-tallet, så er det da nye allmenninger som blir anlagt. Etter hvert så kommer det også strengere regler for hvordan man skal forholde seg når det begynner, både for å forebygge brann, men også når det begynner å brenne. Det ble opprettet brannvern i de forskjellige rodene i byen, med en rodemester som var ansvarlig, og det var under ham kvartermestere som hadde ansvar for de forskjellige kvartalene. Og dette med å ha tønner med vann utenfor alle bygninger, det ble jo da understreket. Og etter hvert så ble det da, ut på 1600-tallet, kom det da strenge regler om at alle hus, eller alle borgere som hadde mulighet til det, skulle bygge hus med en grunnmur. Slik at man hadde i hvert fall en kjeller som var noenlunde brannsikker. Det var en av de siste, skal vi si, store bybrannene i middelalderen. Vi nærmer oss jo nå, vi er nå i senmiddelalderen når vi kommer til 1640. Det er da på strandsiden igjen. Det bryter ut i Jonas Gullsmeds hus. Der er det to gutter som rett og slett driver med pistolskyting for å ha det litt moro. De antenner noe bark som ligger der på, noe flis og bark som ligger på gulvet der, og så tar det fyr i huset. Det er en solskinnsdag, så veldig mange av borgerne er ute av byen, så det kommer sent i gang med slukningsarbeidet. Og store deler av byen brenner ned fra Vettelisamenningen til Muralmenningen i løpet av bare 4 timer. Og på Sankt Jørgens hospital så er det 17 mennesker som omkommer. Og kanskje var det også dette som gjorde at man ble da strengere med brannforordninger etter denne brannen i 1640. 1686. En som jo har skrevet levende om Bergen, Bergens historie, er jo Ludvig Holberg, som var født den 3. desember 1684. Før han var 2 år gammel, den 27. september 1686, så tok det fyr i nabohuset der han og hans familie bodde ute på Nordnes. Det var da en tjenestepike som var litt uforsiktig med et levende lys, og det tok fyr i huset, og så brant huset der Holbergs familie bodde, og hele området fra Nykirken til strandsiden brant ned. Etter dette så ble jo da Nyallmenning, som det het den gangen, i dag Holbergsallmenningen, anlagt. Og allerede tidligere dette århundret var Nykirkeallmenningen anlagt. Så vi kan jo se allmenningene gjennom hele Bergen er de sikreste sporene, eller de sikreste restene etter de store brannene som da har herjet byen. Så kommer vi til den største brannen av de alle, og det er den 19. mai 1702. Det er en av de brannene jeg selv faktisk har skrevet om, så jeg skal lese da en liten side fra åpningen til en bok som heter Brennende gull, som egentlig handler om gullsmedlauget i Bergen, men som nå også handler om denne brannen i 1702. Det brenner, som et ekko fra fornums tid gjallet ropen gjennom byens gater ved middagstider. Fredag 19. mai 1702. Det var ikke første gang byen brant, og det kom neppe til å bli den siste heller. Men politimester Klaus Fasting fikk en følelse av overhengende fare da han med hurtige steg gikk ned trappene fra kontoret sitt på Rådstuplass og så i den retning ropene kom fra. Der sto flammene allerede høyt i været, både fra manufakturhuset og fra de nærmeste bygningene rundt. Den kraftige vinden fra sydvest slo imot ham som pusten fra en ilter drage, rasende fordi den var vekket av vinterdvalen, og han måtte bøye seg til siden for ikke å bli truffet av gnistregnet som allerede nå falt over Rådstuplass.
Med bekymring så han at hus på begge sider av plassen allerede var antent i takledningen. Hvis ikke vinden løyet, fryktet han en brann på størrelse med de 1640 eller 1623, de mest omfattende han visste om i nyere tid. Det lå i hans lodd å prøve å organisere kampen for å redde byen. Her var det bare å få sendt melding til borgervæpningen om at alt frivillig mannskap måtte mønstres. Han sendte straks et ilbud ut til kommandanten på Bergenhus. Det måtte skaffes til veie sprengstoff for å utvide de smaleste allmenningene i håp om at det kunne stoppe flammenes fremrykning. Selv gikk han rundt bygningene rett bak rådstuen og ble stående ved ruinen av Allehelgens kirke for å få bedre oversikt over brannområdet. Der slo varmen så kraftig mot ham at han bare med nød og neppe maktet å bli stående. Nå så han at det var full fyr i Oluf Sadelmakers hus og husene bak der, innover i marken. Mange var allerede på flukt bort fra området, noen av dem med eiendeler i armene, de fleste tomhemte. På den åpne marken øst for manufakturhuset hadde en stor flokk av barn og kvinner samlet seg, etter alt å dømme anstaltens egne beboere, som nå var i ferd med å bli enda mer hjemløse enn de allerede var. Her kunne han ikke bli stående, det var bare å sette i gang med redningsarbeidet. Og politimester Klaus Fasting, han ble jo berømmet for sin innsats i denne brannen. Den oppstod jo da, man vet ikke eksakt hvordan, men i hvert fall i nærheten av Oluf Sadelmakers hus, som lå da ved begynnelsen av marken. Og det som var uheldig med den brannen var at det blåste da fra sørvest, slik at denne gangen så brer ilden seg på begge sider av vågen. Det brenner da utover hele bryggesiden etter hvert som brannen sprer seg, og det brenner utover på Nordnes. Det er i hvert fall myndighetene etterpå, som da stort sett var dansk innsatte og danske, de klaget over at befolkningen i Bergen ikke hadde gjort nok for å hjelpe til med slukningen av denne brannen. Det er jo en fortelling om at Tormølen var jo en av stormennene i Bergen på den tidspunktet. Han hadde sitt hus liggende ved muranmenningen på hjørnet på høyre side, hvis vi da går inn i gågaten, og det tok fyr. Og Tormølen var ikke spesielt populær blant vanlige bergensere, så der sto folk og jublet og klappet og heiet på brannen. Fruen til Tormølen, som var hjemme, Tormølen selv var i København, hun kom ut og bønnfalt folk om å hjelpe med å slukke, men de bare lo og sa, nei, vi slukker ingenting her. Det er mulig at de kom på litt andre tanker senere når de kom hjem til sitt eget hus, for det hadde også etter all sannsynlighet brent ned. Men i tallene etterpå sier at ca. 90% av bebyggelsen i Bergen brant ned den dramatiske maidagen i 1702. Det vil si at hele byen brant ned, nesten alt trebebyggelse brant ned, slik at alt det vi ser av trehus i Bergen i dag, det er reist etter brannen i 1702. Det gjelder også for eksempel bryggen. Hanseatenes brygge er ikke den som ligger der i dag, det er den som ble gjenreist etter brannen i 1702. På den siden brant det helt ut til Mariakirken. Husrekken inne i det som heter Kroken, den brant ikke. På Nordnes så brant det helt ut til Nykirken, der ble brannen stanset. Så det var trebebyggelse utenfor der som overlevde, men den brant ned ved senere anledning. Og så er det jo over i Nøstegaten, der det jo ligger den eldste sammenhengende husrekken i Norge, som jo er blitt veldig fint restaurert i senere år. Den overlevde også brannen, for den lå jo utenfor tettbebyggelsen i Bergen på det tidspunktet. Men brannen i 1702 satte dype spor etter seg i byen. Og det som skjer i ettertid, når man bygger opp igjen byen, det er jo da at for eksempel det ble anlagt en stor plass på utsiden av Vågsallmenning og Vetteralsallmenning, eller mellom Vågsallmenning og Vetteralsallmenning. Det er der som torget ligger i dag. Og så ble det også da ble domkirkeallmenningen anlagt, det er i dagens Nygate, og det ble bestemt etterpå at
alle hus som vendte ut mot allmenning og hovedgater skulle være i mur. Det er også allerede etter 1640 så var det kommet frem en tanke om at man burde anlegge en sjøgate utover på Nordnes. Strandgaten var jo den som gikk nærmest sjøen, men det var ingen gate mellom Strandgaten og sjøen. Denne ideen ble tatt opp igjen av Tormølen faktisk etter brannen i 1702, men det var ikke noen organisert regulering som var rask nok, så borgerne som eide hus i dette området, de bare begynte å bygge husene sine opp igjen før gaten var anlagt. Det er først etter brannen i 1901 at den gaten blir realisert, det som i dag heter Sesunds gate. Og det er jo slik, det er jo kanskje av det litt mer anekdotiske planet, men bøndene på Osterøy, de drev faktisk med en type ferdighuslagring i disse århundrene her, fordi Bergen brant så ofte ned, og husene skulle bygges opp på nytt, så de laget store enheter, vegger, som de lagret, og så kunne da fraktes raskt inn til Bergen med båt, og så kunne man reise byen rimelig raskt etter at den var brent ned. Og litt spøkefullt sagt en gang, så var det vel antydet at hvis det var skikkelig uår på Osterøy et år, så sendte de noen karer inn til byen og tente på, så var de sikret inntekter det året. Jeg tror ikke vi skal ta det så veldig alvorlig, i hvert fall ikke dere som bor på Osterøy og som måtte høre dette. Det kommer flere store branner selvfølgelig på 1700-tallet og 1800-tallet. Noen av de er spesielle. Det er vel da en av brannene, er det da så kaldt at hele Byfjorden er frosset til. Man kan gå over isen til Askøy, sies det. Og når det brenner på Nordnes, så kan da folk bære da eiendelene sine ned og sette de ut på isen på Vågen og hente de inn igjen etterpå. Men vi nærmer oss da mer og mer vår egen tid, og det er i hvert fall to store branner vi må konsentrere oss om når vi nærmer oss slutten på dette foredraget, skråstrek kosseriet. Som dere hører så kunne jeg holdt på i 2 timer, men en viss begrensning i tid er det jo. Den 30. mai 1855 så oppstår da det som senere fikk navnet Store Brann. Det begynner å brenne da i Lossius Brandts bygning nede på torget, på det vi da kaller Vågsamenning, og den sprer seg da hele veien opp til det som i dag kalles Smålungeren, altså til Gråmuren, som er det gateløpet som gikk omtrent der den nåværende Rådhusgaten går. Hele området fra torget og opp til Smålungeren, Lille Lungåsvann, brenner ned. Og etter den brannen så blir det tatt større grep om regulering for det området. Kristis gate, Olav Kyrres gate, ble anlagt etter storbrannen i 1855, og det ble regulert i små kvartaler. Sånn at den byplanen, eller den gateplanen som utgjør de kvartalene i dag, den oppstod etter brannen i 1855, men dessverre så brant jo da omtrent alle husene i den, det området ned, når vi kommer til 15. og 16. januar 1916, den aller siste av de store bybrannene. Jeg har lyst til å si, før vi kommer dit, litt grann om brannvesenet i Bergen. Fordi, som jeg sa tidligere, det var frivillig mannskap, det var borgervepningen. De fikk da i 1797 sin hovedbase i Korps de Garde, som vi fra Nordnes kaller det, oppe på Klosterhaugen. Og der gikk de vekterpatruljer om natten ut og passet på at det ikke oppstod brann og ikke ble brann. Det var også brannvakt fra Fredriksberg festning,
som også var en bydelsbrannstasjon. Og det var jo en tradisjon, etter at den festningen var bygget, så ble det skutt brannskudd fra Fredriksberg. Det var da et signal for hele byen hørte, når det oppstod brann, så ble det skutt fra Fredriksberg. Da var det om å gjøre å komme seg ut og se hvor det brant og hjelpe til med å slukke brannen. Så ble det da, som jeg også så vidt nevnte tidligere, opprettet et profesjonelt brannkorps i byen i 1863. Og de fikk også sitt sin hovedbase oppe på Korps de Garde, som da fikk sitt branntårn, som jo er synlig den dag i dag. Og den var hovedbrannstasjon frem til 1888, da brannstasjonen i Kristis gate stod ferdig, og som da skulle være brannstasjon helt frem til 2007, når vi fikk den nye brannstasjonen borte ved Store Lungegårdsvann. Og brannvesenet i Bergen hadde jo da heldigvis utviklet seg til å bli veldig profesjonelt ut fra de tekniske hjelpemidler de hadde når vi kommer til den 15. januar 1916. Det er også en brann. Det er jo den brannen alle vi som lever i dag på en måte har hørt om når vi var barn. Så fikk vi høre om bybrannen i 1916. Fordi den har jo på mange måter, det er den brannen som har formet det moderne Bergen. Det Bergen vi går rundt i dag, det ble reist på branntomtene etter 1916, i hvert fall i Bergens sentrum da. Jeg beskriver denne brannen ganske tydelig i bind 1 i Bergenstrilogien min, så jeg skal lese også her et lite utdrag for hvordan brannen oppstår. Og her vet vi eksakt hva som skjedde, fordi det var tre lagerarbeidere som var under vareopptelling, dette er jo rett etter nyttår, ute i lagerboden til jernvarehandelen Berstad. Det lå ned mot murhjørnet, som den gangen gikk jo boden da helt ut til sjøen, for strandkaien, den ble anlagt etter brannen i 1916. Inne i selve boden så var det elektrisk lys, men i svalgangene var det, måtte de ha med levende lys ut for å kunne se. Og disse arbeidsfolkene, de meldte seg dagen etter brannen og fortalte hva som hadde skjedd. At en av dem hadde vært uheldig og kom bort i en bunt med kjære drev som lå i svalgangen der. Og det var fordi de hadde brutt en veldig viktig brannforskrift. De hadde gått med levende lys inn i svalgangen, som var bart og utildekket. Etter brannforskriftene så skulle de hatt en glassklokke over dette lyset. Men i alle fall, det tar fyr i denne bunten med kjære drev. Formannen åpner portene til vågen for å sparke denne brennende bunten ut i sjøen. Men det de ikke er klar over er at det blåser stiv kuling fra nordvest med storm i kastene. Og i det øyeblikket han åpner portene, så er det et stormkast som tar fatt i flammene, slår det opp i taket, og i løpet av noen få minutter så er hele boden overtent. Og det skal jeg lese om her. Vær forsiktig med lyset, sa jeg, utbrøt gesellen i Berstads lagerbod i Søndre Muregård klokken 5:10 lørdag ettermiddag 15. januar 1916. Men det var allerede for sent. Ilden spredte seg raskt fra den ene drevballen til den andre. Dekaten av namme. De to hjelpesmennene sto som lamslåtte. Gesellen selv styrtet til vindeport mot vågen, skjøv slåen til side og åpnet på vidt gap. Sleng over ballene hit, vi kaster de på sjøen. Men i samme øyeblikk som han presset vindeporten opp, slo et stormkast fra nord rett inn gjennom åpningen, så sterkt at den kraftige gesellen tumlet innover i rommet. Et voldsomt vindpust gjøv gjennom huset og drev flammene foran seg. I løpet av noen sekunder var det som om noen hadde helt olje på ilden. Den steg i været som ved en eksplosjon, og de tre mennene kjente hvordan øyehårene ble svidd av huden på dem. For svarte karer, ut, ut, ropte gesellen. Den ene leiearbeideren var allerede på vei ut, men den ulykkelige unggutten som hadde satt fra seg det skjebnesvangre lyset var enda så lammet over det som var skjedd at han måtte føres med makt ut av den brennende bygningen. Ute på bryggen snudde de seg mot boden, flammene slikket allerede oppover veggene innvendig, den første tungen slo opp gjennom taket, og før gesellen hadde rukket å gi ordre om å løpe til nærmeste brannmelder, var hele huset overtent.
Oppe ved muren hadde den omtåkete Ole Bruvik fått renset hodet sitt betraktelig, bare ved syn av den eksplosjonsaktige utviklingen av den brannen han selv hadde antent. Det var et uhell, det var ikke meningen å... Et par øyeblikk ble han stående og stirre for å se om noen som ved et mirakel skulle klare å slukke ilden. Da han forstod at alt håp var ute, så han seg om, fikk øye på den røde brannmelderen på Galtung Døsviks hus, Strandgaten 50, stormet dit, knuste glassruten i apparatet og trykket den svarte knappen inn. Da må det sies at Ole Bruvik, som nevnes her, det er da en oppdiktet person som jeg har plassert i denne situasjonen. Så jeg har på en måte frikjent denne stakkars ung gutten for skylden for brannen, men i virkeligheten så var det nok slik det skjedde som vi har hørt. Denne brannen blir da meldt med et brannvarslingsapparat på Strandgaten 50. Samtidig så er det brannvakt på Skansen brannstasjon. En brannstasjon som hadde stått der siden 1903, var det vel. Både den og Sandviken brannstasjon ble reist etter brannen i det området som ble Sissundsgate i 1901. Men i alle fall, brannen ble meldt, og de rykker ut fra brannstasjonen i Kristis gate, den gangen med hester foran brannvognene sine. Og i følge rapporten så er brannvesenet veldig raskt til stede. Det tar faktisk bare noen minutter før de er klar til å trekke ut slangene sine foran den brennende boden. Men da er det allerede tatt fyr i neste bod, og vi må jo se for oss bebyggelsen her. Dette er mer eller mindre sammenhengende trebebyggelse fra Muralmenningen til Tovamenningen. Det var en liten allmenning, så et smørsallmenning, men den var en av de smalere allmenningene, og den hjalp ikke. Fordi det som var katastrofen i 1916, var den kraftige vinden som slo gnistregnet inn over byen fra det stedet det brant. Og i løpet av kvelden og natten til den 16. januar 1916, så brenner det altså godt som hele Bergen sentrum ned. Det brenner innover fra muren, oppover mot Markeveien. Det er et stort ammunisjonslager som ligger på hjørnet mellom Strandgaten og Smørsamenningen. Det eksploderer, fører til ytterligere spredning av ilden. Det brenner da helt opp til det som er store Markeveien den gangen, Markeveien, og bortover mot Engen. Den nasjonale scenes nybygg, bare 7 år gammelt på det tidspunktet, der tar det fyr flere ganger i løpet av natten, både i taket, det faller gnister ned på scenen, vinduer blir knust av de som venter ut mot brannområdet, men man klarer å slukke brannen innvendig. Det brenner opp mot der som smørsbroen ligger i dag, der var jo da bare en bakke, og der klarer man også å stoppe brannens utvikling videre. Hadde det fortsatt å brenne der, ville det gått til Nøste, videre mot Synneshaugen, Møllenpris, det ville blitt en enda større katastrofe. Så brenner det opp mot Tovamenningen. Man hadde jo håpet lenge at den breie Tovamenningen skulle holde flammen i hvert fall isolert til nordnesiden. Men så er det den moderne teknikk som er kommet til byen. Der er trikkelinjer over allmenningen. Der er telefonstolper. Disse tar fyr, brekker, faller over trikkelinjene, lager kortslutninger og gnistregn. Og under bakken så merker brannfolkene at det er eksplosjoner. For det er også gassledninger i Bergen på dette tidspunktet. Brannen sprer seg gjennom gassledningene, og så tar det også fyr på sørsiden av Tovamenningen. Og så brenner det ned mot torget. På grunn av det kraftige vinden så er det vanskelig for brannvesenets brannbåter å komme inn på vågen, så det tar lang tid før de klarer å komme i stilling og sprøyte inn mot flammene. Men man klarer å stoppe utviklingen da ned mot vågsammenningen. De nye byggene, altså relativt nye murbyggene til Børsen og til det som den gangen var Bergens Privatbank,
Bank. De står imot flammene, men så tar det fyr på Tovamenningen og brenner hele veien opp mot Losjehagen og det som i dag er Ole Bulls plass. Det tar fyr i Hotell Norge. Der brenner omtrent halve hotellet, men man klarer å stoppe brann inne i bygningen. Permanenten er det dekket av et gnistregn, men der får man ved hjelp av marinegaster og de ansatte kastet ut våte duker ned i fasaden, sånn at det gjør at det ikke antar fyr i permanenten. Og så brenner jo da opp til Olav Kyrres gate, videre derfra til Kristis gate. Hovedbrannstasjonen er i fare. Nabohusene til brannstasjonen brenner faktisk ned, blant annet det store, flotte Hotell Metropol, som lå på hjørnet der Gulating sitt nybygg ligger i dag. Og Hambro skole, som var nabohuset til Metropol, men akkurat der, i smauet mellom Hambro skole og Lungegården skole, klarer man å stanse utviklingen av brannen. Også ved brannstasjonen, slik at man ikke treffer da bygningsmassen i marken, i Nonneseter kvartalet, og med fare for spredning oppover til Kalfaret. Men store deler av byens sentrum brenner ned. Kan illustrere det med noen tall. Den varer altså fra ca. 16:45 til ut på morgenen 15. til 16. januar. Det brenner ned 380 bygninger med 612 leiligheter, 388 butikker, 242 verksteder, 42 fabrikker, 219 kontorer og 288 lagerrom. Brannen rammet 3 aviser, 4 hoteller, 6 forsikringsselskaper og 2 skoler. Og rundt 2700 mennesker blir husløse. Det er bare 2 mennesker som omkommer, heldigvis, og det er for så vidt et særtegn ved nesten alle de store bybrannene i Bergen gjennom tidene, så er det relativt få menneskeliv som er gått tapt. Men om morgenen den 16. januar, en kald og guffen januardag, så våkner bergenserne altså til et sentrum som ligger i svarte, rykende ruiner. Og så begynner man da langsomt og omstendelig da gjenoppbyggingen av byen. Mange er husløse, som vi fortalte. Det må lages brakkebyer. Mange steder i Bergen er det brakkebyer som de eldste av oss husker, for de lå der til noen av de helt opp til 60-70-tallet. Noen kanskje enda litt lenger. Så blir Strandgaten omlagt. Det er jo kommet sporvei til Bergen i 1897, så veldig mange av de reguleringene man nå innfører, de er tilpasset sporveien. Christian Michelsens gate, som ikke eksisterte før, den blir anlagt, slik at sporveiene får en trikkelinje opp mot Nøste og det området. Og Strandgaten blir rettet ut, sånn at den kan gå rett inn i Sesundsgate, slik at man kan få en trikkelinje utover der. Og ikke minst så gjør man et såpass moderne grep sett i ettertid, som at man anlegger Smørsbroen. Det var jo før et gatekryss mellom Smørsalvending og Store Markevei, men der hever man grunnen litt i Markeveien, graver seg litt ned, flytter Smørsalvending litt lenger mot nord, og gir en nytt navn, Jon Smørsgate. Og så lager man rett og slett et kryss, som jeg pleier å kalle et Los Angeles kryss, der trikkene og etter hvert bilene kunne passere både over og under over Smørsbroen. Og hvis man ser Smørsbroens utsmykning, så er den på den ene siden er den i barokk stil, og på den andre siden i helt moderne funksjonalistisk stil. Og det er også for å vise at det er en bro mellom to tidsperioder i Bergen. Dette er jo som sagt den brannen vi ser
rundt oss den dag i dag, for hele Bergens sentrum, kvartalene, Torvamenningen, bygningsmassen i Bergens sentrum, det ble reist i tiårene etterpå. Man begynte da på 1920-tallet etter hvert å se resultatene av bygningen på 1930-tallet. Nesten alt fra Strandgaten og ned mot sjøen, anleggingen av strandkaien, det skjedde da i den perioden, og også en del av bygningsmassen oppover mot teateret og Markeveien, men for eksempel Hotell Neptun og bygningsmassen oppover der, det ble først bygget etter krigen, og parkeringshuset i Markeveien, det kom opp på 80-tallet, og faktisk så sent som i 2011, da var Gulatings nybygg endelig ferdig på den gamle tomten til Hotel Metropol. Så det tok nesten 100 år, kan man si, å gjenoppbygge Bergen totalt etter brannen i 1916. Det er også den siste av de store bybrannene i Bergen, og i ettertiden kalles den jo bare Bergensbrannen. Vi har jo hatt store branner senere. Vi har langfredagsbrannen i 1925 på Strandgaten mellom Nykirkeallmenningen og Tolboallmenningen. Vi har Nøstebrannen i 1930. Og så har vi da under krigen noen dramatiske begivenheter. 15. juni 1940, bombing av den ytterste delen av Nordnes, som omfatter store ødeleggelser av brann i kvartalene utenfor Tolboallmenningen. Og så selvfølgelig eksplosjonsulykken den 20. april 1944, som førte til ødeleggelser både av eksplosjonen, men av brannene som fulgte i kjølvannet av brannen på begge sider av Vågen, men mest da i Dreggen og på strandsiden, altså på området rundt Nykirken og bak Nykirken på Nordnes. Og så har vi da det som man i ettertid bare kan kalle en liten bydelsbrann, selv om den var dramatisk nok i seg selv, den mandag 4. juli når bryggen, ytterste delen av bryggen brant. Dette har vært en litt sånn sporadisk gjennomgang av de brannene som formet Bergen. Det spørsmålet man må stille seg i dag er, kan det oppstå en tilsvarende bybrann i våre dager? Vi har fremdeles noen veldig brannsmittefarlige områder i byen, spesielt på fjellsiden, delvis på Synnesøen, delvis noen partier på Sandvikssiden. Men vi har jo også selvfølgelig et modernisert, teknologisk topputstyrt brannvesen i Bergen. Og det har jo vært noen dramatiske tilløp til branner både på Nordnes og langs Øvregaten, Lille Øvregate, som kunne ført til store bybranner hvis de hadde skjedd for 200-300 år siden, men som i dag er blitt stoppet av brannvesenet, også delvis fordi man har vært heldig med værforholdene. I 2002 så var det en stor utstilling ute på Bryggen museum for å markere at det var 300 år siden den store bybrannen i 1702. Da ble jeg invitert av de som laget utstillingen til å dikte opp en bybrann i 2002. Hvordan den kunne oppstå. Jeg snakket med brannvesenet, fikk god informasjon fra de, og så skrev jeg da et stykke som heter Nyttårsbrannen 2002, der det tar fyr nede i Skuteviken med vær omtrent sånn som det var i 1916, og så brenner da hele fjellsiden ned opp til Skansen brannstasjon. Det var en ganske uhyggelig tekst å skrive, og jeg gruet meg litt til nyttårsaften 2002, men heldigvis så gikk ikke teksten i oppfyllelse. Men senere har jeg oppdatert denne bybrannen mange ganger, fordi brannvesenets forebyggende avdeling, de har invitert meg til å komme og lese den flere ganger. Og det er vel bare å avslutte dette med å sende et varsel som ikke går på dette med at vi skal vaske hendene og hoste i albukroken og slike ting, men at vi skal være forsiktige med omgang med levende lys og alt det vi har av elektriske ting inndørs, for man vet aldri helt 100% sikker mot en ny brann. En ny bybrann kan vi aldri være.